Kjell Arne, det blir bra dette her. Ja. Det ser jo fint ut av det programmet da. Ja. Hvilke forventninger har du nå? Er det brakkeløs her på HMS? Ja, først og fremst skal vi jo møte mange viktige samarbeidspartnere og kunder, så det er jo å videreføre det arbeidet vi har. Men det er også veldig viktig for meg å ha litt tid til å gå rundt og se både hva, ja, hva som etterspørres, hva som skjer i samfunnet og hvilke liksom, nye muligheter som åpner seg. For det gjelder å være nysgjerrig i dette gamet. Vi kommer garantert til å ha videre samarbeid med SINTEF på flere områder. Men for oss så tenker vi først og fremst kvalitet på prosjekter, ikke nødvendigvis hvem det er som utfører det. Vi ser nå at selskapene tar tungt tak for å redusere kostnader. Men samtidig er vi avhengig av at vi som næring og som nasjon også går gjennom litt bredere problemstillinger i forhold til hvordan næringen skal kunne utvikles videre, også for å være mer effektiv, også for å redusere kostnader, også for å se på hva de nye teknologiske mulighetene. Og da et samarbeid med SINTEF en viktig del av det. Hvordan har det vært å møte kundene i dag? Jo, jeg synes det har vært veldig gøy. Altså, alle er jo ekstremt opptatt av de tøffe tidene som er i bransjen, men jeg føler at den vitenskapelige tilnærmingen, liksom fra muliggjørende teknologier til konkrete løsninger som vi snakker om i dag, det synes alle er veldig interessant, og vi har fått mange gode leads, for å si det på selgerspråket. Ja, så du er oppløftet? Ja, jeg er oppløftet. Det er ikke noe enkelt marked, men jeg synes vi har mye spennende å by på. Og nå skal du på Centercourt. Mm-hmm. Ja, nå skal jeg egentlig snakke om det jeg alltid gjør, nemlig hvordan teknologi endrer arbeidslivet, hvordan det endrer verdikjeder og måter å tenke på. Og det er veldig fascinerende hvordan det vi snakket om i januar, om digitalisering, avanserte materialer, bioteknologi, er noe som berører alle bransjer, og ikke minst olje- og gassbransjen. Er du litt spent? Ja, selvfølgelig. Så jeg er ikke sikker på om jeg skal snakke norsk eller engelsk, så det må jeg finne ut i en feil. My message is that the ocean space has endless opportunities, and I think a strong scientific push in this area is something the government is going for in Norway, and we are very happy and optimistic on the ability to make these industries work together scientifically and also in terms of creating interesting and value-creating employment in Norway. Thank you.